Du skal velge sosiologi hvis du har lyst til å se på samfunnsutviklingen og prosesser i samfunnet på nye måter som du ikke hadde tenkt på før du startet. Man kan forske på så mye. Du kan se sosiologi i alt. Det som skiller det med å være masterstudent fremfor bachelorstudent, det er jo for det første at man er færre personer. Man er mye tettere på foreleserne og de som underviser. De tar i større grad hensyn til studentene sine behov. Du får pusha perspektivene teoretisk enda lengre. Du blir øvet opp enda mer i å tenke kritisk rundt viktige samfunnsspørsmål. Man kan i veldig stor grad selv velge hva man vil virkelig fokusere på. Så det åpner for ganske mye fordypning på masternivå. Kanskje det aller, aller viktigste er at du får gjennomført eget selvstendig forskningsarbeid. På instituttet så underviser vi både kvalitative og kvantitative tilnærminger. Begge deler er veldig jobbrelevant. For min egen del som underviser i kvantitativ metode, så har stadig vekk potensielle arbeidsgivere som kontakter meg og spør om vi har noen dyktige studenter. Den primære grunnen til at man bør studere sosiologi er jo nettopp det at man tilegner seg en veldig nyttig utdanning i forhold til arbeidslivet. Våre studenter, de har en kompetanse som er etterspurt i arbeidslivet. Mine studenter, de jobber i alt fra journalistikk til for eksempel bank. De er altså rundt i forskjellige jobber over hele fjøla, der de bidrar med det samme, nemlig å løfte blikket og se helheten i ting.